alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. Nei, vår kanal! Det var han gutten her. Ok, litt cringe, det tar vi ikke på nytt. Lagt merke til at vi har byttet til navnet Vi spør Oslo. Så, nå skal vi spørre Oslo. Ja, og så skal vi tjene litt penger på gata i dag, fordi vi tjener jo ikke noe penger på YouTube. Like og subscribe. For det. Ja. Så vi skal tigge på gata. Jeg har ikke fått så mye enda, for å si det sånn. Markus prøver på harde livet, stakkars. Noen som har penger til en fattig tigger? Nei, er Markus. Jeg vet ikke om vi må gi opp musikkkarrieren vår eller ikke. Ripp. Nei, det virker ikke som folk er så snille da, Markus. Vips! Jo, vi tar vips! Vi tar vips! 1 krona! Yeah! Har du penger? Er du snill og har noen penger? Du er supersnill, fordi jeg er ikke fin. 7 kroner! 7 kroner! Det er fantastisk! Nå er vi den snilleste på jord! Vi er klima gode! Bare er gjerrig! Se dere på oss, må dere gi oss penger! Penger! Penger, mamma. Vi vil ha litt penger. Vet du hvordan vips funker? Har du noen penger til oss? Jeg trodde det hette penger til meg, men det gjorde du. Jeg tror ikke det her er vårt yrke, akkurat musikere. Gatemusikantene. Men dette er siste runde med meg da. Arne går mot døra! Tenker tanker, hadde tenkt 1000 ganger fra før! Trappen, den er jævlig! Masse penger nå kring. Nå har vi nesten råd til AirPods. 13 kroner. Vi har snart råd til AirPods. 13 kroner. Ja, vi er rike. Vi har blitt litt lei av å spørre folk om penger. Nå skal vi kødde med dem. Vi mente spørre. Pepsi! Det er Pepsi! Hei, hva liker dere best? Pepsi eller cola? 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 Cola, Pepsi, ok. Pepsi er best. Hva liker du best? Cola eller Pepsi? Kan du ta ingen av delene? Åh, dårlig offer. Hva liker dere best, Pepsi eller cola? Ingen av delene. Ingen liker cola eller Pepsi? Nei, det... Ok. Pepsi eller cola? Do you speak English? Der ser vi det. Pepsi versus cola. Ta-da! Pepsi eller cola? Pepsi eller cola? Cola? Yes! Ingenting! Pepsi Max. Pepsi Max, han liker Pepsi Max. Pepsi Max. Det er flere som liker Pepsi. Ingen av delene smaker skit. Du? En kvinne. Jeg kan ikke tro at et barn ikke liker brus. Det sårer meg! Meg? Unnskyld meg? Et kjapt intervju. Pepsi eller cola? Hva er best? Pepsi Max. Pepsi? Pepsi Max. Pepsi. Hva? Yes! Okay. Ja. Jeg tror at Pepsi vant denne runden. Best. Pepsi vant klart. Det er ikke sikkert da. Vi må telle først. Ok, her er Pepsi sine numre. Her er Cola sine numre. Her er Vann sine numre. Her er ingen av delene sine numre. Dere har sikkert funnet ut av hva som vant allerede. Ja. Så... Ja. Skriv! Hæ? Nei, cola! Åh! Cola! Jeg elsker cola! Nei, dere har brukt
2,5 timer på å edite denne lange videoen. Den varte bare 5 minutter da, men jeg brukte ganske lang tid på å edite. Så husk å like, subscribe og kommentere der nede. Så er det grei. Ja, det var det jeg skulle si. Ha det.